Kjole opp alle sammen og hjertelig velkommen til 0% redigert, 100% nei, 100% uredigert, 0% stillhet. Ok, jeg har laget en sinabil. Hjertelig velkommen, jeg måtte nynne. Dette serien hvor jeg prater non-stop helt til jeg har gjort det jeg skal gjøre. Jeg har laget en sinabil her, og jeg tenkte jeg skulle spille online nå. Find match. Jeg tenkte jeg skulle finne en solo duel competitive og ranke litt grann mer. Det er søndag i dag, og jeg sliter med internettproblemer denne helgen her, så søndagsvideoen, jaha, den er sein den. Nå er vi da på vei inn mot en eller annen kar. Unik, vi er på vei inn mot Unik. Det er meg mot Unik, jeg er den blå bilen, sinnebilen, og jeg håper å skremme han med den sinne utseende jeg har her da. Skal vi se, boom. Ok, den ballen gikk i min favør. Det er hyggelig. Da skal vi se om vi kan. Nei, der hadde jeg muligheten. Der hadde jeg en god mulighet. Men skal han få samme muligheten da? Og boom. Der dreit heldigvis både han og jeg oss ut samtidig. Bors. Og så går den inn der, og vi skårer for første gang. Oi, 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 oi. Det føles godt å være bye-bye når målet kommer. Godt å være bye-bye når målet kommer. Fy faen, det var nesten jeg skårte med han. Fy søren, det hadde vært flaut for han. Unik. Unik, hva er Unik for meg? Unik for meg er han skalla duden i Game of Thrones. Og han er Unik fordi Uniks, det er de som har fått avkappet penisen sin for å tjene sin herre, eller hva det nå er. Hvordan det fungerer i det spillet her. En eunuch er i hvert fall en person uten penis. Altså da, ikke nødvendigvis en kvinne, men en person som har fått mistet sin penis fordi den har blitt avskjert eller noe da, på en måte. Oi, det var flaut for deg, eunuch. Du har ikke helt kontroll på ballen, eunuch, dessverre, men sånn er det. Jeg føler faktisk at jeg spiller mot han skalla duden. Oi, sånn. Skalla duden i Game of Thrones nå, litt grann, faktisk. Og det skremmer meg litt. Hopp. Da må jeg komme meg tilbake her. Og der kommer du, vet du. Oi, sant, det var leit da at du ikke skulle få lov til å leke med meg der. Oi, lyden blir litt grann borte av og til, faktisk. Oi, sant. Og vi går tilbake på plass. Unik er crazy. Mr. Bold Spider. Spider? De kaller han for en spider, vet du. Det er det de gjør i Game of Thrones. Det er meg mot Les Spider. Oi, sånn. Hva skal du rydde opp i den da, Unik? Mr. Spider-Man? Spider har peiling, vet du. Ja, det kjennes litt ut som at jeg har bedre peiling enn han her, altså. Det er godt. Oi, går den rett i kassa? Den går rett i kassa! Oi, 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 oi. 4-2. No problem, man. Long goal. Poeng til meg. 620 poeng til meg. Han har ikke passert 100 poeng enda. Det var leit da, Unik. Skal vi skippe den, da? Ok, da skal vi gønne på. Alt kan bli veldig skjev. Jeg er ikke halvveis i matchen enda. Han kan lett score like mye. Oi. Oi. Og skal vi få lov til å... Nei! Så surrer jeg det til. Det var veldig leit, da. Oi. Det er knuffa det fælt. Lyden blir liksom litt borte av og til. Det er veldig rart. Kanskje det er Unik fra Game of Thrones som driver med noe trolldom og noe slag. Å, den skal ut. Oi, sant, det var flaut å bombe på den. Skal vi lede den hele veien hjem til banken, eller? Åh, nei, det var så close. Da var jeg faktisk stille et litt øyeblikk. Det var ikke meningen. Dette er jo tross alt 100% uredigert... og 0% stillhet, så jeg må jo faktisk lage litt hele tiden. Det er en serie jeg følger opp med, da foreløpig bare vært Rocket League jeg har gjort det her med, da. Men det er en serie jeg lager når jeg absolutt ikke har tid til å redigere videoene mine. Da gjør jeg det. Da må jeg prøve... Oi, nei! Der har vi det første målet til vår penisløse Herman. Da må jeg prøve å på en måte snakke hele tiden, så det ikke er noe å klippe vekk. Det har jeg gjort to ganger tidligere. Det har gått sånn mer eller mindre bra. Nå prøver vi det igjen. Men da må jeg alltid huske noe å snakke om. Altså, jeg må alltid ha en eller annen ting å si, og det er ikke like lett alltid, faktisk.
Skal vi se om vi kan få lov til å score mål. Nei, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Ok, jeg slenger oss rundt her. Det er et eller annet. Altså, rygger vi litt. Oi, sand, der kunne jeg truffet så... Jaggu blir det mål! Den der må vi faktisk se en replay, fordi det var såpass deilig. Se hvordan er detaljene på bilen min. Det svarte der, det jeg har gjort. Det har gitt den der et tre. Jeg har gitt treoverflate. Det ser ut som treverk. Og det andre, det carbon fiber. Det er ganske kult. Synes du bilen min ser truende ut? Skriv i kommentarfeltet. Er det en ting som er helt sikkert, så er det at vår penisløse unique edderkopp-venn synes det er veldig skummelt, fordi han klarer ikke å hamle opp med meg i denne episoden her av 100% uredigert, 0% stillhet. Åh, det var synd at det ikke skulle bli mål, da. Fordi der fortjente jeg scoremål, fordi jeg føler at jeg var ganske så flink, faktisk. Oi! Kommer Unik og rydder opp? Da får vi stikke av gårde, da. Tilbake til forsvar. Åh, det var feil gjort av deg. Du må være mer aggro, Unik-mann. Ja. Rett ut. Oi, når jeg krasjer så blir lyden borte. Det er veldig rart og frustrerende i og med at jeg ikke kan redigere den her for å legge på fancy lyder og sånne ting. Oi. Winner by forfeit. Ok, da får vi prøve en til, da får vi det. Wow, det var deilig. Åh, legger vi oss på taket. Hornet rett ned i gressmatta. Fy søren, jeg unranked 3 of 10 matches played. Find new matcheru. Vi prøver en til. Hvis det går like bra, så blir jeg veldig glad. Hvis det går like bra, blir jeg veldig glad. Det går bra. Unik, du tapte. Skal vi se om vi møter en person med penis denne gangen, eller et annet kjønnsorgan intakt. Det kan det hende. Til alle som potensielt skulle bli veldig støtt av at jeg snakker så mye om peniser. Det er ikke min feil, det er en andre som het Unik sin feil. Nå er jeg mot Polen Universalis. Den universelle polsken. Polske mann. Og så er vi tilbake på et classic map. Jeg knuffer og står i. Prioriterer boost fremfor han her... Sånn, vet du. Rett inn i feltet skal vi få det første målet. Åh, nei, din polske mann! Eller kvinne! Kan være begge deler. Eller ja, antageligvis er det ikke begge deler samtidig, men... Oi! Men du kan være en kvinne, og det er selvfølgelig greit hvis du er en polsk kvinne. Hyggelig heks, faktisk. Da sier jeg no problem. Jeg tipper det er en gutte, fordi gutter pleier å suttre mer når de taper i dataspill enn det kvinner gjør. Jeg skal bare prøve på å se om vi får blæst av den guttepjøkken her, da. Oi, sånn. Ja. Foreløpig går det ikke så bra for deg, Polan Universalis. Skal vi se om jeg klarer å få det til å gå enda dårligere for deg enn det vi gikk for Unik, da. Eller denne Game of Thrones-karakteren, da. Som vi kan kalle han. Oi! Nå er det... Åh, jeg fikk jagge meg bicycle-litan ut. Det var godt, fordi det hadde vært leit om det skulle blitt mål. Skal vi se om vi får lede han. Og så kommer vi rundt her, og... Boosh! Det var godt! Winner by forfeit! Ja, da ble det 2-0 til Jonas i best av tre mot verden i dag. Da. Det er jo veldig, veldig deilig. Vi begynner å få en eller annen rank snart. Det har vært spennende å en eller annen gang se hva den ranken blir, da. Ah, det er deilig når det skjer i det greiene her. Men vet du hva, da kniper vi ned der, så jeg rekker å få den videoen her opp mens det fremdeles er søndag. Du har sett på 100% uredigert, 0% stillhet. Nå skal jeg synge outro-sangen, og så er jeg ferdig. Ha det bra, abonner.